Nei, si go. Det ingen blåfrost uten legenden himself. Tarjei. Testa juks. Tarjei. Det finns bara en Tarjei Strøm. Heldigvis. Heldigvis. Ja. Det hadde ikke vært plass til flere. Fy faen, kjenne hvor varmt det Ja, det helt vilt. Ja, det vært så. Dette min sjette eller syvende blåfrost. Nei, det syvende eller åttende. 2011 var første. Ja. Jeg spilte med datarock året før. Nei, det var 11. Det var 11. Men det, det jeg mener, det har aldri vært så varmt som det nå. Nei, det har det ikke. Og så, nå har vi holdt lenge nok på det. Ja, ja, det det ikke sånn det aldri blir for lenge, men altså. Nei, men Tarjei. Ja. Hvordan føles det å se Kjartan Lauritzen først løft huset på ordentlig når en låt som du har vært med og laget kommer fra? Fa, fa, fa. Fa, fa, Det jo en mye bedre versjon. en datarock. Ja. Ikke sant? Men nei, det en kjempe... Det bare helt fantastisk. Jeg husker jo han og broren som DJ. Ja. De pleier å komme og se oss med datarock back in the day. Ja. Veldig hyggelig. Det en stor familie. Vi har flere søsken. De var alltid på konserten vår. Nu är det vi som är på konserten deras. Det är så kul att se att det blir så stort. Men vad alltså har plötsligt bara var han där. Det är inte sån där Nej, han har liksom det var ulmet lite, sant? Och bynt ut som ett litet tejseprojekt. Ja. Men så jag har spelat med Lars Vaular I många år och varit mycket inne I hiphopmiljön I Bergen och Norge, men plötsligt så dukket han upp utan intet. Ja. Och så har han blivit omfamnad, alltså publikum älskar han här uppe. Ja, klart. Han har en enda mer forstyrrende dialekt enn bergensk, men likevel så blir det tatt godt imot. Så det helt fantastisk. Elsker det. Ja, nei, altså, han går jo litt opp den løypa som jeg føler sidebrok gikk opp. Ja, ja, det sant. Heldigvis for det. Ja. Jeg tror kanskje jeg refererte til han som Vestlandsrappens Bjørne Brønnbo, basert på klesdrakten. Basert på løpingen. Ja, da, og innlevelsen. Ja. Men utrolig bra. Dag 1 begynner å nærme seg en slags slutt. Du jo trommerslager ekstraordinær. Steamdome. Steamdome. Hva synes du? Altså det 1, 2, 3 trommerslager på scenen. Ja. Og det fantastisk. Ja. Det derfor jeg må være DJ I dag. For hadde det vært, jeg spilt trommer I dag, så hadde det... Det går ikke. This town ain't big enough for all those drummers. Så jeg trakk det korteste strålet om å være DJ. Sånn det. Heldigvis for det. Men vi må jo snakke litt om kjærligheten til Ragnar. Ja, ja, ja. Vi kommer ikke ut noen gang. Nei. Hvert eneste år. Det blir større og større. Ja. Nei, det jo som å komme hjem. Det høres ut som en klisjé, men det noe jeg... Det jo en tradisjon nå. Og det har vært I så mange år at det føles som... altså, dette mitt sjette år. Ja. Min eldste datter, hun 13 år, Jonas I 19, han 4 år, så jeg har vært her mer enn jeg har feiret bursdagen hans, skjønner. Ja. 4 bursdager, 6 blåfrost narspill her. Så det jo blitt like viktig som familien min nesten, altså det helt... Men dette jo den andre familien. Det det. Men den andre lovlige familien, for det jo sånne folk som Ørjan Bure for eksempel, som har små familier overalt I landet, mens den, jeg har en musikalsk familie her da. Vet ikke om det lov å si det. Det helt nydelig, det helt nydelig. Men du jo sitert faktisk I år at Melodi Spellemann. Nei, Melodi. For deg. Spellemann. Herregud. Spellemannsprisen hadde jeg ringt. Ja. Så hadde de fått nei. Ja, det jo det med at heldigvis så fikk vi det til å funke. Fordi, ja. Men det jo det at når jeg går av scenen her I morgen, altså lørdag, natt og søndag, ja. Da pleier allerede Øyvind å si sånn, ja. Neste års datoer, sånn og sånn, sett av. Ja. Så da jo allerede I neste års kalender første datoer satt. Så hvis noen ringer og spør, kan du gjøre noe den, så må jeg si nei. For da har jeg sagt ja til Blåfrost. Ja. Og det har blitt en tradisjon. Så det andre ting jeg har måttet si nei til. Ja. Fordi at jeg har prioritert å være her. Men Spellemann, de... faktisk, Spellemann I fjor ledet jeg jo del 1. Det var denne helgen. Ja. I fjor. Ja. De har jo byttet helg nå. Så de har byttet helg, så heldigvis så jeg ikke skjønte det. Du har jo suttet på hotellet på Rognan og skrevet manus til Spellemann 4. Ja, det har jeg faktisk. Så her jobbes det altså. Ja. Ja. Men nå høres ut som Lemaitre på tur og, ja. Og raise the roof, så de sier. Vi har en jobb å gjøre. Jeg må følge med, og du må anmelde. Ja, det må jeg. Men vi snakkes I morgen, ikke sant? Ja, det gjør vi, og så snakkes vi kanskje der inne etterpå. Jeg tror vi står akkurat der varmepumpen kjenner du det? Jeg tror varmepumpen bak her! Jeg tror faktisk det, ja! Dette intervju må, dette slutter nå! Takk! Det veldig, det veldig!